frokost, da. Hva skal dere gjøre? Vi vil fylle den, sikkert. Det har skjedd en forferdelig ting her. Jeg vet jeg har sterke meninger, liksom, men jeg vil ikke ha drept deg for det. Jeg vet hvem moren er. Hun har allerede avslørt seg. Det var to ting som avslørte moren. Han sa at han aldri hadde vært på kontoret til Anne før. Og så kommenterte han på løfteteknikken min når jeg mistet notatblokka i stad. Lykke med ryggen. Det betyr at man må sette den plakaten jeg så på kontoret.